Hei, jeg heter Hanna, og dette er Eva, og dette er Aro. Og i dag er den store dagen, for Aro skal ha sitt første basehopp. Ja, og vi skal faktisk helt opp dit. Stritlangt ned. Shit. Aro. Ja. Ja. Sekundmeter. Aro. Tar du hjelp med her, Eva? Nå må du huske alt du har lært å gjøre. Ja. Men da tror jeg går ned. Er vi klare da, eller? Ja. Ja. Nå er det like før. Se! Er det klart? Det er klart!